som er lokal fører. Kom igjen, nå fører vi den porten. Prikkfritt gjør han ikke det. Da han i så fall første bil. Ja, da får i hvert fall stor applaus fra Sletta her. Lurte seg opp, og så gikk han knalltøft inn i den porten. Her kommer han igjen. Klarer denne porten her også? Ja da, Paul Blesik her i stor form. Han er i Storfotten ved Hasmans Grillbist, en ny leder av dagens konkurranse, og nå er han alene som